Jeg har videosnuttet på taket i dag. Vi gikk oppi på myklebusstølen i... Det er på Steistølen. Ja. Så her har Olav skrivet seg inn i Bocha. Det er en sånn 10-tur opplegg. På turlaget. Vi tar en liten runde her. Ser vi store hesten og litt hesten da til høyre. Så da er vi ute på hele Vangstaurene. På Bleia der. Ligger at noen få snødotter. Så blir det ut igjen da blå edger til... Jeg vet ikke hvor klart det blir når jeg zoomer nå. Ja, til Kringla, Søndre og Norde, så er Eitrenipa der, skaret midt i bildet til Eitrenipa, da du går ned til Eitreskaret. Og Lauklandshesten da, fremme om da til midten igjen. Så ser vi da i Fosselasengenipa, der med, ligger en del skodde der inne, ser vi. Så blir det ut igjen hele berget. Og da ser vi... Spissen av Skålefjell i Stongfjord, midt i bildet. Moldura og Dokka. Så ser vi til Holmedal her. Ute i Askålfjellet. Fristadfjellet ser vi der ute, og Blåfjellet. Så blir vi ute i Tatløyna, og så ser vi Storebatallen der ute også. Her ute i... ute i Bulandet. Så blir det helt ned igjen til Sogn og Lihesten fremme her. Vi er ut igjen til... Vi er bort igjen til Guddalsfjellet. Her er det så umåtelig godt igjen. Litt vind på isen. Ja, nå er vi fruen begynner å spasere her nede også. Da får jeg ta full litt. Ja. Det var jo kjempeflott oppe. Nå kommer det visst regn her da i for 12 da, så... Vi var tidlig oppe for å kunne... unngå det. Ja. Nå får de ha en fin helg.